Vi jo veldig arealkrevende virksomhet. Og hvis vi skal utvide virksomheten, så det noe i nærheten av synonymt med at vi må ha mer areal. Vi har jo stadig byggeprosjekter, eller stadig det et eller annet. Og det må søkes om til kommunen og sånn, og det når man da møter saksbehandlere som i utgangspunktet positive, så det veldig mye lettere. Når det gjelder arbeidskraft, så det jo kanskje en av de store fordelene med å være lokalisert, skal vi si, i distriktet. Du får en stabil arbeidskraft, og det viktig uansett type virksomhet. Vi i en tiltakszone som gjør at vi har noen økonomiske fordeler også, både med hensyn på arbeidsgiveravgift og andre ting, gjennom Innovasjon Norge for eksempel. Og i tillegg så har vi et veldig godt logistikkmiljø her i Gausdalen med flere transportfirma og så videre som vi har et nært samarbeid med. Vi har vel mellom 7 og 9000 vogntog inn og ut hvert år, og det fungerer veldig bra. Gausdal kommune og skal være en viktig samarbeidspartner når bedrifter vil etablere seg i bygda. Og vi har mange ledige næringsarealer, tilpasset de fleste formål, så det bare å ta kontakt med oss for en prat.